Ja, god dag alle sammen. Klokka på veggen vist 5, og da må vi bare komme i gang. Jeg må si som sant er at jeg har grua meg litt for det her opplegget og den her gjennomføringen, og jeg gruer meg et mindre nå fordi at det er påmeldt så fryktelig mye overraskelse etter hvert som vi skal bestige oss fram i det her programmet. Men aller først så må vi nå minne om det her med avstand igjen da. Det er ikke breddefotball i kveld, men det er konsert i Rosvollhallen, og det er sett noe nok så tett da, så vidt som jeg kan bedømme det her. De snakker jo om 1,5 til 2 meter nå. Men vi får gjøre det beste ut av det, og prøve også å tenke på det her med avstand så godt det lett seg gjøre oss. Jeg tror, før jeg sier noe mer spesielt om programmet, så begynner jeg allerede å hilse ifra Orkdal Janitsjarkorps, som ikke kunne komme hit på grunn av ei veit som måtte på røntgen for å ha dotter og slise. Men jeg skulle hilse ifra dem og si at de overfører 1000 kroner til Skaun Barne- og Ungdomskorps, ifølge ønske ifra de her gamlingene i Vigia Musikkorps. Mine damer og herrer, da er vi klar for festkonsert i Rosvollhallen med Vigia Musikkorps i samspill med Buvik Musikkorps. Og vi gratulerer i dag Vigia Musikkorps som fylt 100 år på mars. Jubileumskonserten ble forsinket, det skjønner noe koffer. Korpset framstår i dag som moderne, tidsriktig, trygt og familievennlig, og har lagt skjermhuva bak seg. Jeg tenker på karene som starta Vigia Musikkorps vinteren 1920. Den tida var det ikke stort å starte opp etter om morgenen. Ikke kunne de slå på morgensandakten i radioen, ikke kunne de slå på frokost-TV, ikke kunne de gå på Facebook. Og i stedet for å fingre etter smarttelefon, så greip de etter hanken i nattpotta. Første konserten kommer Celebration for Winds and Percussion, rett oversett gratulasjoner for vind og slagverk av James Wieringen. Han har mye på samvittigheten, 600 verk sin arve. Rett etterpå, uten innblanding fra MISI, spiller korpset marsjen Punjab av Charles Payne. Og inn på arenaen kommer korpsets dirigent, pensjonert musikkaptein og tidligere trompetist i divisjonsmusikken, Arve Blåsmo! Thank you.
Petit fleur betyr lille blomst, komponert av Sidney Bechet. Han var født i New Orleans, men død i Paris. Han var jazzmusiker og spilte klarinett og saksofon. Låten kan også knyttes til storheter som Monty Sunshine, Chris Barber og Peter Ulla Clark. Ingen av dem hører med til bekjennskapskretsen min. Korpset spilte først Petit Fleur under storhetsperioden i tida rundt 1990 kanskje og utover. Da over 50 stykker var medlemmer i korpset med Nils-Erik Hinsverk som dirigent. Solist her og nå på klarinett er en Svein Inge Wiggen. Først gangen jeg så en Svein stod sammen med søstra si og Berit oppå en lastebilplatt på idrettsplassen oppe i Skaun en pinstekveld og spilt. Og jeg tror sikkert de spilt Petit Fleur. Og jeg stod og så opp på han og ønsket at jeg var artist da også. Ingen trenger å være sjalu på meg for at jeg kan danse tango. Da jeg var ung og pen bestilte jeg meg brevkurs i selskapsdans fra Norsk Korrespondanseskole. Boka var full av skoavtrykk. Herreskoen gikk framover og dameskoen gikk attover.
Og jeg gikk alene opp på kammersloftet hjem uten musikk. Før jeg gikk på nyttårsball I Fossvang. Det gikk ikke så bra. Her kommer Tango Jalousi av fiolinist og komponist Jakob Gade. En særdeles kjent danske som har gitt ut flere album. Nå for tida heter det Slippe låter. Han, Tango Jalousi, ble komponert I 1925 som filmmusikk og ble starten på veien til verdensberømmelse for Jakob Gade. Vær så god. Ja, det her går så det suser. Nå skal vi hilse på ei som har vært medlem og spilt I Vigja Musikkorps tidligere. Fremdeles ung, alltid charmerende, etter navnet Eviggen Rønneberg. Vi skal få Gabriellas sang. Det en melodi fra filmen «Så som I himmelen». Teksten av Py Beckmann. Denne melodien har jeg lest meg til låg på svensktoppen I 68 uku. Det nesten to svangerskap det. Den laget av Stefan Nilsson, som har komponert en hel brotte med filmmusikk. Deriblant musikken til filmen Kim Novak badade I Genesaretsjøen. Der Jesus gikk på vattnet. Men hun som kommer nå bra av forkjølelser som var under oppseilning I går. Hun går ikke på vattnet, men hun går med fjærlette skritt. Opp trappa og kommer inn på scenen. Vi ønsker hjertelig velkommen til Hilde Kristin
Viggen Rønneberg. Fjærlett og fjærlett. Ja. Vi får prøve. Jeg har halsbetennelse, men jeg har testet meg, og jeg negativ. Men jeg ikke positiv, sånn ellers da. Og jeg får lov til å være her. Så jeg prøver. Det her, det går nå nesten alt for fort. Vi kommer fram til nummer 6, og etterpå så blir det kaffepause. Jeg har ikke hørt noe hvor lang den skal være, men kanskje en halv times tid. Og igjen så må vi minne om det her med avstand, ja. Jeg forstår det slik at det er kore våren som ikke jodler i dag, men selv kaffe og forskjellig.
Og da vi som sagt kommet fram til første avdelings siste nummer, og korpset blir da til slutt i første avdeling satt på en ildprøve. Glenn beats the battle of Jericho av en nederlender etter Jeff Penders. Den bøgd på den kjente afrikamerikanske sången Joshua fought the battle of Jericho, men i Glenn Miller-stil. Og den her skal være veldig bra for korpsspillere å spille på grunn av annen rytmikk enn det de er vant til, har jo Milfrid Wiggen sagt uten at en Hallgeir må si det høyde. Vær så god. Korpset på plass etter at de har spilt
Og Vigga Musikkorps igjen har satt seg, så vil det bli en del overraskelser som ikke jeg legger meg nå borti. De kommer i tur og orden ifra overraskelighet å si, med forskjellige overraskelser, uten at jeg trenger å si noe mer om det. Skøn barne- og ungdomskorps spiller to nummer. Først så har jeg fått beskjed om at de spiller The Muppet Show. Og det andre nummeret, det har jeg lagt på med brillene, så det skjer ikke rett og slett det var for noe. Det var i hvert fall en titel som var fullstendig ukjent for meg. Men det heter for Go Big or Go Home. Og da er vi klar for å helse på dirigenten, og han heter for Jan Viggo Moxnes Øvre. Greide jeg det rett? Ja. Hurra! Thank you.
vi fra Skøen Barne- og ungdomskorps ønsker i forbindelse med jubileumet til Vigian Musikkorps å gi dem den gaven her. Tusen hjertelig takk. Det var veldig trivelig. Og det her er jo fremtiden til Voksenkorpset. Tusen takk og lykke til og velkommen opp i Voksenkorpset når dere er blitt litt større. God kveld til alle dere som er publikum. Og god kveld til dere som er hovedattraksjonen vår her i kveld. Jeg heter for Elinor Bergli Bustad, og jeg er Vidabøg. Han, Knut Hamsun, han skal ha sagt at et menneske er gammelt ifra den dagen det begynner å sove middag. Det forklarer kanskje hvorfor det ikke på noen måte oppleves at Vigia Musikkorps er gammelt, alderen til tross. Det er ikke akkurat en sengliggende skamling som er invitert til konsert her i dag, men et vital og sprek 100-åring. Det å spille i korps, det krever mye til dem som er med. De øver hjem hver for seg og i lag for å nå et felles mål, nemlig det å kunne dele musikken og spille for alle oss andre. Det er et imponerende og viktig stykke samfunnsarbeid, der innsatsen blir belønnet med begeistring og glede til publikum. For vi trenger musikk i livene våre. Musikk utløser følelser, og den uttrykker følelser som kan hjelpe deg når ord kommer til kort. Musikk kan gjøre triste folk glad og gi motløse nytt håp. Den skaper minner, og den bringer fram minner. Musikk bygger fellesskap, og det skaper samhold. For godt over 100 år siden så reiste ungdomslaget på Vigga en støtte til minne om den stolte historien til bygda. De gjorde ære på mektige menn som sette spor etter seg, selveste Vigga Etta, som går tilbake helt til 1015. 1000 år senere, i 2015, så bestemte vi at det var tide å gjøre stas på noen som vi mener er med på å sette denne vesle greina vår på kartet. Ikke gjennom tappre slag og farefulle bragde, men ved å være en positiv og viktig del av bygda vår. Så dette er det sjette året at vi har gjort stas på noen. Og i år så er det altså da 100 år siden at Vigia Musikkorps startet opp. I 100 år har Vigia Musikkorps vært en viktig del av bygda, og den felles historien menneskene som har levd her opp gjennom alle årene har hatt. Korpset har gjennom tiden representert bygda i stevne og konkurranser, både heim og andre plasser i landet og utenfor landet sine grenser, og har jeg forstått. Men det aller, aller viktigste, det er at de bestandig er der og har vært der for oss som bor der. Musikkorpset akkompagnerer høgtidsstunde når vi samler oss til grunnlovsfeiring og 1. mai-markeringer, julegrantenninger. De spiller opp til løssloppen dans og moro, men de rører oss også til tårer når de enten i leien eller i samspill med andre musikere inviterer til konserter i forsamlingshus og kjersker rundt om. Vi på Vidda er veldig stolt av å ha et dyktig og oppegående korps i bygda, og veldig takknemlig for at dere er der og deler alle sidene ved livet vårt gjennom musikken. Derfor så har jeg veldig lyst til å gi Vigia Musikkorps Framsnakkprisen 2020. Nei, ingen klem. Det her var utrolig overraskende og utrolig trivelig. Men jeg klarer ikke å si tusen takk, tusen takk.
Kjære alle sammen. Som vi alle vet, så ble Vigia Musikkorps stiftet i 1920, og de er registrert i frivillighetsregisteret i Brønnøysund som utøvende kunstnere og underholdningsvirksomhet innenfor musikk. Og det kan vi vel være enige om at ble alldeles rett. Det de fremfører har stor underholdningsverdi og høy kvalitet, det har vi hørt. Voksenkorpsene er svært viktige forbilder for sine lokalmiljø, og de har verdifull kunnskap om korpsdrift og om frivillighet. Det er kvaliteter som er viktige i en kommune, med mange unge ivrige som søker fritidsaktiviteter og kunnskap, som man også tar med seg gjennom hele livet. For det er sånn, har du en gang lært nota, lært å traktere et instrument, er det noe som vil gi deg glede i alle år. Korpset som vi her ser og hører er et fellesprosjekt mellom Vigia og Buvik-korpsene. Et samarbeid som har vart i flere år, og som etter mitt øre kan karakteriseres som vellykka. Det at korpsbevegelsen har krympa over hele landet gir sånne samarbeidsløsninger. Og det gir i alle fall oss andre innbyggere i Skøen fremdeles gode korps. Unge noe å strekke seg etter, og det gir musikerne en mulighet til å utøve musikk i egen kommune. Her sitter 202 år med erfaring. Det ble feiret 100 år i Buvika i 2018, og i dag feirer vi Vigia Musikkorps 100 år i 2020. Jeg ønsker dere lykke til i de neste 100 år. Korps går ikke av moten, frivilligheten står sterkt, og vi trenger voksne forbilder, også lokalmusikere. Skøen kommune ønsker å gratulere jubilanten, med en oppmerksomhet på dagen, og jeg ber en representant for korpset om å komme og motta gaven. Og igjen, tusen takk, og gratulerer med dagen. Det var litt krøllet det her, men det er en sjekk. Har dere hørt om en sjekk? Så denne skal jeg gå i banken med. 5000 kroner står det her. Tusen hjertelig takk til Skøen kommune. Og takk for hyggelige ord. Takk. Navnet mitt er Bjørn Frode Hansen, og jeg nestleder i Norges Musikkorpsforbund Trøndelag. Kjære jubilanta, gratulerer med dagen. Det har vært en glede å høre første avdeling. Jeg hadde også den gleden av å høre dere for 2 år siden, når det var Buvik som feiret 100-årsjubileum. I utgangspunktet så var det leder i Trøndelag som skulle komme på jubileumskonserten deres i mars. Men så var det noe skjær i sjøen som gjorde at dere måtte flytte den til i dag. Og da har han oppsatt på Steinkjærspill. Så da kjørte han meg en tur fra Orkanger og hit og hørte på dere. Angrer selvfølgelig ikke. Det å bli 100 år, det er ikke alt for rundt. Verken av enkeltpersoner eller av lag og organisasjoner. Når da to korps med så nær tilknytning, altså geografisk, klarer det, så viser bare om at dette er en hobby som dere virkelig setter pris på, og som dere vil fortsette med. Og så håper jeg at den gjengen vi var heldige å høre rett etter pause, Skøen Barn- og Ungdomskorps, ser verdien av det, og har lyst til å bli med her når de er gammel nok. Det ble sagt at Musikkorpsforbundet krymper litt, og det har dessverre vært riktig. Men de to siste årene så har vi faktisk hatt en økning på landsbasis, eller her i Trøndelag også, men også på landsbasis. Prosentvis har det vært størst økning i Trøndelag, men det bestandig plass til flere. Koronatiden har skapt masse utfordringer for korps og alle andre lag og foreninger. Det at vi nå klarer å få gjennomført konserter er veldig viktig, fordi at, ja, vi ser her nå med så mye folk i salen at folk lengter etter å høre levende musikk.
Og da håper jeg virkelig at både Vigga og Buvik, Skuen barne- og ungdomskorps og alle andre korps, klarer å fortsette med det her nå, selv om det er tida nesten er med. Vi må holde ut, og så kommer vi tilbake enda sterkere når vi får sitte tett i tett og klemme hverandre i tillegg. Skal ikke si så mye mer, men vi har selvfølgelig med noe til jubilanten vi også, så du må frem en gang til. Tusen hjertelig takk. Det var et fint banner, så det kan du få stå her fram på scenekanten, det. Tusen takk. Ja, godt folk. Det går an å feire 100 år, og jeg kan fortelle dere at det ikke noe stor forskjell om det blir, om vi passerer 100 eller 102. Det stort sett samme følelsen. Jeg representerer da Buvik Musikkorps, og er en del av det her prosjektet, eller samspillet, som vi har hatt i 7-8 år. Og vi trives godt. På sånn, man kan vel nærmest si at vi er bokstavlovet, ikke jeg? Men vi får nå se med det. Vi ønsker i hvert fall å hedre dere på 100-årsmarkeringen av konserten som ble litt utsatt da. Det vet vi jo som har sett og spilt dette programmet som vi skal ta på mars, som vi har tøyd litt på i sommer. Så ekstra artig at vi klarte å få det til. Dere klarte å få det til. Så jeg vil ønske dere alt mulig godt og be om at lederen mottar en oppmerksomhet fra Buvik Musikkorps. Vær så god. Tusen takk, Asbjørn. Det samarbeidet har vært siden 2013. Og dere ser den her, og dere hører, det fungerer. Tusen takk, Buvik. Erlend Rakstad fra Skaun Musikkorps. Vi ønsker å overrekke lite oppmerksomhet for jubileet fra oss ungdommene oppe i Skaun. Vi er jo flere. Vi er jo flere ti år unger. Vær så god. Tusen takk. Da går jeg ut ifra at vi er gjennom lista. Hvis det er noen som vil ha ordet nå, så må de melde seg øyeblikkelig. Og Milfrid lurer på om det er mange korpsmedlemmer til stede her i kveld. Kan de rekke opp handen og rope høy? Det er bra. Da er vi kommet fram til jubileumsberetninga for Vigga Musikkorps i anledning 100-årsjubileet. Han Martin Hagen kom til Vigga og fikk med seg 7 karer full til luft, som startet på gitar og trekspill og komse, et lite nettinstrument på størrelse med Ragnhild Rønning. Så kom krigen, og etterpå gikk korpset først i all 17. mai-toga fra Geitastranda over Vigga oppe i Skaun. Så kom treblåseren, og så ble det uniformet, og båttur med innlagt motorstopp, medfjords, på hemtur etter fest, på Kvithylla, i Blekstilla, så det ble anledning til å sette og klin mellom brekningsfornemmelsene under vårsola. Så kom det først kvinnfolka og bana seg vei inn i korpset, Annelise, Berit og H. Asbjørg,
som sammen med Greta Sommerskjell ble med i arbeid for å få til 4 generasjoner korpsspillere i rett nedstigende linje. Brødrene skaffet gratis skyss med buss, men dyrere ble det for Martin Byen, som måtte ut med en posse der det var bare 2 kamferdropser for skyssen, da han fikk sett på til en Ola Kjærheim, som sommeren kastet en tom ølboks opp i en bass der han ble setan fast, uten at fastlegen Gunnar Gissenås fikk en tuat. Og så vil jeg nevne at korpset har spilt ved påtenning av julegrana på Fredly, og ingen kom av det spøtta grann fra de for gjennom Børsatunnelen via Østersund og tilbake sommerveien, men alle tøkte at det var en fin tur. Det var kortversjonen. For 100 år siden, vinteren 1920, var det som jeg før nevnt ingenting å starte opp etter om morgenen. Nå står folk opp til hjemmekontor og musarmer. Vi sender i dag varme tanker til alle de som ikke kom hit i dag, men sett hjem. Og for å sitere Ingolf Lund, da han en gang sa fra scenen, frykt ikke. Vil jeg forminne dere om Nord-Trøndelag i verk, som anbefaler folk å fortsette å se et hjem, for nå legger de fiberkabel på øvre jorden, og skriver, jeg siterer, fiber gir deg full frihet, og fra Nord-Trøndelag i verk og alt i boks, får du internett med lysets hastighet, og for enda en gang å sitere en Ingolf, jeg har sitert. Og det likast og alt. Det blir 15 minutter for timen med reklame for tannkrem, sjampo og pasta, dermed basta. Men nå må det være slutt med tørrpraten. Billy Vaughan, Goldies. Gjenkjennelsens glede. Billy Vaughan var amerikansk sanger. Han var multi-instrumentalist og orkesterleder og spilte også saksofon. Og her kommer det en samling av de mest kjente sangene hans. I Love Capri, Sail Along, Silvery Moon, Blue Hawaii, La Paloma, Aloha Ue og Blueberry Hill. Og det er sagt fra saklig hold at hun, Anne Liaklev, digger de her låtene. Solista på saksofon er radarparet Turid Hammer og Svein Inge Wiggen. Vær så god.
Jeg var den siste personen i Skaun kommune som skrev på skrivemaskinen med rettetast. Og skal omsider stoppes ut og settes i en glasmonter i foieren på Skaun ungdomsskole. Vi kommer nå til en komponist som heter for Leroy Anderson. Og han har skrevet en masse humoristiske nummer som skrivemaskiner, Den synkoperte klokka, sandpapirballet. Og nå skal vi få høre Buglers Holiday av denne amerikaneren, som egentlig betyr kornettistens ferie, ifølge Arve. Men ferie blir det definitivt ikke, for tre tidligere dirigenter i Vigja Musikkorps, Og Ingrid og Geir Morten, og de har etternavnet Øyen, ja, og Edvin Langmo. Vær så god.
Det et hav ifra når Nole spilte alle fugler på blokkfløyte opp til det vi hører nå. Nå skal jeg introdusere to nummer. Slik at det slipper å se meg på en stund. Først så kommer en kar som det har hørt. Hvis du har hørt deg, Kleiva Mannskor, en praktfull solist som heter for Gaute Hansen. Han kommer fra Velfjorden i Nordland, Brønnøy kommune. Han er 3 mil lang, fjorden, ja. Han Gaute kommer nå og skal synge en låt først, etterpå. Så kommer hun Hilde Kristin og slutter seg til henne. Og det nummeret heter for Kom Vått Meg. Kom det som måtte komme av David Berwald, amerikansk sanger og sangskriver. Den fra filmen Moulin Rouge. Vi sliter litt med fransken oppe i året. Det der noen romantiske saker, det da. Der Gaute skal være en ung poet, og så Hilde Kristin skal være stjerne under fullmånen. Men først så kommer en Gaute og synger Anthem fra musicalen Chess av Tim Rice, Benny Andersson og Bjørn Ulveus. Thank you.
could feel like this, like I've never seen the sky before. I want to vanish inside your kiss. Every day I love you more and more. Listen to my heart. Skulle jeg si at alle kvinnfolkene i kveld, at vi gamle ungkarene oppe i åra, lengter etter kroppsberøring. Han Arve har skrevet et notat, og jeg siterer en ordrett. The Blues Brothers Review. The Blues Brothers en amerikansk blues- og soul-gruppe med de to komikerne Ike Royd og Belushi. Som frontfigurer. Dette en medley med fire sanger. I Can't Turn You Loose, Soul Man, Soul Finger, og Everybody Needs Somebody to Love. Ja, det så sant. Det karakteristiske med The Blues Brothers at de brukt svart hatt og solbriller. Jeg sier som en veselund, sa Arve. Kjør på! Musikk
Ja, det her det gikk bra. Det klokka bare 7:03. Altså har vi ført et rimelig stramt program. Vi kommer fram til det siste ordinære nummeret i konserten. Jeg skulle til å si at trompetistene kommer at allerede kornetistene. Jeg ser og hører forskjell på tuba og piccolofløytene og Johanne. Men trompet og kornett, trompeten vist litt lenger. Kan det stemme det, Birger? Litt lenger, ja. Og Johanna oppe på Jåra, hun bodde tettatt med Almanveien, like ved Jåra-skolen, og så kom Skaun Musikkorps en dag og satt nummer, så sa Johanna at jeg kjøper ikke noe tovok. For da hører jeg bare dunk, dunk, dunk når det går forbi den 17. Sakset fra Google. Tappenstrek av tysk. Zapfenstreich. Det et hornsignal. Tradisjonelt brukt i militære forlegninger. Hører du den, Birger? Gammel HV-kar. Som blir spilt på signalhorn. Eller trompet. 15 minutter før forlegningen skal falle til ro og lyset slukkes. Ja, det kommer jo den. Ja. Ordet betyr å slå eller å sette tappen i tønna, direkte oversatt, altså tappslag. Det har vært en lærerik dag. I kjøreplanen for jubileumskonserten står det tappenstrekk, skråstrek, bred dina vida vingar. Og så skulle jeg si fra Mildfrid og Svein at korpset har ikke bare blæst gjennom gammeltunnelen i Børsa, men de har vært oppe i Torghatthullet og spilt inn her. Så de har vært veldig utreist. Og da kommer kornetistene tilbake. Hun Ingrid, hun Geir Morten og hun Edvin. Men de kommer ikke hit. Jeg tror de befinner seg på litt sånn forskjellige plasser i rommet. Ja, da det bare å falle til ro og gå hjem og legge seg. Håper dere har hatt en fin opplevelse i ettermiddag og kveld. Vi i hvert fall veldig fornøyd at vi har fått gjennomført denne konserten og omsider, som skulle egentlig skje rundt den stiftingsdatoen da, som var 16. mars
i 1920. Det er ingen her som har vært med hele tiden, faktisk. Men han er en i salen, nå ser jeg ikke det, men Jonas Willmann, Jonas Opateia, han startet i Vigga Musikkorps i 1947. Skal vi klappe for det? Der står Jonas. Og han var med en mannsalder og vel så det. Vi skal takke, det er mange å takke. Først skal vi ha fram dirigenter som er til stede her og som har dirigert Vigga Musikkorps. Og da kan vi begynne med den som ikke har vært i ilden her, men som er bak her en plass. Nils-Erik Hinsverk, kan du ta og komme fram? For korpset har jo vært i 100 år, vi har ikke fått tak i alle dirigentene da. Men vi har fått tak i ganske mange, og tre av dem har jo bidratt også. Vi klapper foran Nils-Erik, kom foran Nils-Erik. Kom her og ta det, Rose. Hvit eller rød? Nei, bare ei. Og så bare står du der. Og Nils-Erik, han var dirigent fra 1987 til 1999, så det var ganske mange år. Da ble han, om jeg har fusklappen, så jeg sikker på at jeg sier rett. Ja, da var det han Edvin som kom inn som dirigent i 3 år, fra 1999 til 2002. Edvin, kan du komme? Hvor Edvin? Bare gjør dere klar, Geir Morten og Ingrid. Så Edvin, han hadde 3 års tid fra 1999 til 2002. Rødt eller hvitt eller valgfritt. Og så, fra 2002, så var det Geir Morten som ble dirigent for Vigga Musikkorps. Og han var faktisk i 8 år. Vær så god. En rose. Og så hadde vi en lite intermesso på 2 år, at han Morten Tømmermo, dirigerte korpset, han hadde ikke anledning å komme. Han var opptatt med egen konsert i dag. Men så kom Fruøyen. Kom Ingrid og var dirigent for oss i det ble bare 1 år. Men vi var veldig glad i henne, Ingrid. Og da kom vi til 2013, og det et litt sentralt år. For da skjedde det at vi sleit med å skaffe nye dirigenter, for Ingrid måtte gi seg av ulike grunner. Men så tittet vi litt bortover i bygda og fant ut at Arve var nå i området da. Og han dirigerte da Buvik Musikkorps. Og da startet det samme veien da, for å gjøre litt lengre historie enn litt kort. Men da har han Arve dirigert felleskorpset da, Buvik Musikkorps og Vigga Musikkorps fra 2013. Og til denne dag, og forhåpentligvis flere år fremover. Vi er veldig fornøyde med Arve. Hvor du? Så der er buketten av tidligere dirigenter. Suverent, da kan dere bare rett og slett få tre av. Arve, du må komme opp igjen på scenen. Så vil jeg ha frem våre to lokale og fantastiske solister, Hilde Kristin og Gaute. Utvalget begynner å minke nå, da, men fortsatt fine roser igjen. At vi har så fantastisk dyktige og flinke solister så lokalt, gangavstand, det er utrolig bra. Takk skal dere ha. Og så skal vår godeste Svein få seg rose. Du kan jo bare... Ja, du, ta her, du.
som solist på Petit Fleur. Fantastisk nummer som han har spilt flere ganger. Og så håper jeg at dirigenten for Skaun barne- og ungdomskorps fortsatt her. Han Jan-Viggo Moxnes Øvre, han her? Kom igjen! Hjertelig takk for innsatsen. Det fremtiden vår, som jeg sa I sted. Barne- og ungdomskorpset. Og så det vår kjære Ole Magnar Morken. Kom og få deg rose. Som har loset oss på en glittrende måte gjennom det her, inklusiv 100 års historie på 2 minutter. Det jo imponerende. Noe som jeg har et par rosestjerner også for å ha. Ja, vi har et par karer baki her som volymlyd, som han Willi og han Terje, Willi Berg og assistent Terje Fløyli. Takk til deg også for å ha kjørt lys og lyd, og dere kan forsyne dere med rose etterpå. Stor applaus til deg også. Og så gir vi også en applaus til koret Våren Vigja, som har styrt litt I resepsjonen og med kaffesalg. Klapp, klapp, klapp. Og også en takk til han Gunnar Reitan, som baki her I mørket, som har filmet det hele. Så det her kommer sikkert på TV. Norge rundt. Da gjenstår bare å takke publikum. Tusen takk for at dere satt av den ettermiddagen, kvelden, til å høre og se oss. Det setter vi umåtelig pris på, og dere kan tro vi har vært spent I hele siden mars, hvor det her fikk vi til å feire 100-årsjubileet vårt. Det har vi gjort nå, på en god måte, føler jeg. Takk skal dere ha, da skal vi avslutte med en marsj. Vel heim, og følg oss gjerne videre på en ny eventyr. Jeg må bare si hvordan marsj vi skal spille nå. Det første ekstra nummer. Vi har en sånn 4-5 stykker på lager her. Det greit. Ja, klokka 19:16. Så vi blir holdt an på en stund til. Neida, dere skal få en marsj her. Og vi må til England. Kenneth Alford. Veldig fin komponist. Og det timer sånn at vi skal holde på til 19:20. Ok, ja. Men vi skal klare den. On the quarter deck. Thank you.
Ha det igjen.